Ok, vi har bedt det norske folk si hvilke egenskaper som best beskriver oss nordmenn. Hvilket ord blir størst da, tror dere? Dette her tror jeg vi kommer dårlig ut. Ja. 100% av oss selv. Nordmenn veldig opptatt av det. Ja, så selv? Ja, ja, ja. Vi er 100% av oss selv. Skal det ikke være 110%? Ja, 110% av oss selv. For det var veldig norsk selv, som ikke Hitler sa liksom, jeg var i hvert fall 110% meg selv. Nei, dårlig eksempel. Nei da. Ja, for ingen har anklaget Hitler for å ikke være seg selv. Han sier mye rart om Hitler, men han var seg selv. 100%. Det var 110%. Det var problemet også. Det har vært 100, si. Jeg tror ikke det er best. Jeg tror det er negativt. Vi snakker ned oss selv. Men jeg tror det er noe sånn der egoistiske. Ja. Rike. Rike. Dere går for rike. Skal vi se da. Det ordet flest nordmenn bruker om nordmenn er... Selvgode på første plass. Og reserverte, trauste, hyggelige og naive er der også. Men selvgode er på topp. Vi er ikke selvgode. Vi styrer Norge bedre enn noen andre styrer landene sine. Og vi i tillegg gir masse bistand til andre land. Vi er ikke selvgode i hele tatt. Nei, vi er best. Jeg skal se på, fordi folk er litt uenige. Ulike grupper karakteriserer nordmenn på ulike måter. Vi skal se to ordskyer som viser hva folk som stemmer ulike partier mener om nordmenn. Her er hva SVs velgere mener om nordmenn. Det er bortskjemte, hyggelig, reserverte. Og her er hva FRP-velgere mener om nordmenn. Naive, late. Og det hele det svære naive ordet der, det kommer, altså det går bare på innvandring. Altså vi slipper dem over grensene våre, nå vi naive. Altså akkurat som om innvandrere så utrolig mye smartere og lurer og sleipere enn oss nordmenn. Det vi ikke. Vi er lurere enn dem. Nå blir vi lurt. Fordi jeg lurer dem. En flyktning er liksom ikke sleip. Det har vært så mye snakk om nordmenn, svensker og dansker her. Kan ikke dere nå... Gi meg noen nye nordmann, svenskene og danske vitser. Nordmannen, svensken og dansken skulle konkurrere om hvem som pisset mest. Den er gammel. Nei, ikke lengst. Så kommer dansken og tisser 1 liter da, i en sånn bøtte da. Og så kommer svensken da, så tisser 2 liter, det er ganske mye det, ganske bra det. Og så kommer nordmann da, går inn i bak et avlukke og tisser, og kommer tilbake med 5 liter da, gitt. Eller 3. Og så sier dansken og svensken, fy til helvete, så mye du kisset deg opp i den bøtta. Nei, det var ikke jeg som kisset, jeg hadde 2 polakker som gjorde det for meg.